Good morning! Nå har vi spist frokost. Klokka er snart 10, fordi skole er etterpå. Og nå skal jeg faktisk trene for en gang skyld. I alle dager. Etter det så tenker jeg at jeg skal legge meg med, legge meg ved poolen. Treningsoutfit on point. Og Kristine skal redigere. Da er jeg ferdig å trene. Jeg trente ikke lenger fordi tredjemøllen var oppi. Og det var så tupplende og akkurat. Så det ble en liten styrkeøkt og litt roig. Jeg hadde på en måte ikke så mye mer å gjøre, og så var jeg så sliten av det da. Men jeg tenkte å trene flere dager, jeg må bare kjøpe en ny treningsstøv. Jeg hadde bare med meg en treningsgen. Jeg filmet ingenting av det, fordi det var så sykt mange der, og det er klart. Ready for the beach? Nei, the pool. Nå er klokka litt over 12, så jeg tenker at jeg blir her til 1:30, og så går jeg opp og dusjer og sånn. Men det som er dritkult er at i morgen så skal vi til Las Vegas. Vi skal til Las Vegas for, eller i hele helgen da. Og så skal vi på masse kule greier, så jeg gleder meg. Ja, jeg vet ikke helt om jeg skal samle alt i en vlogg fra hele Las Vegas helgen, eller om jeg skal ha en hver dag. Men ja, det blir litt sånn begge deler hele oppholdet her. Så det kommer litt forskjellige videoer i to uker da. Ja, jeg håper det liker du uansett, så. Ja, koser du deg? Ja, prøve å bli litt mindre gjennomsiktig da. Kristine har aldri sett en måke før. En måke? Vil du ha en måke på rommet? For så biter den så du får vondt, og så sier du, kan vi ta den igjen? Ja, det var en måke som beit Kristine på beina, og nå ville ha den igjen. Har dere ikke måker i Trondheim, eller? Nei, vet du hva. Nå er vi på vei for å kjøpe litt lunsj på et supermarked. The clock is round 2. Sometimes when I try to reason, you don't seem to listen at all. Sånn, nå har vi hatt timen, klokka er 5:30, og vi skal faktisk til gamlebyen i dag og shoppe på Fashion Valley. I don't remember right now what it's called, but we're going to Chipotle to get some food, and vi skal i hvert fall til Chipotle. Det er sånn, etter hver engelsktime så blir jeg sånn der, jeg må snakke liksom engelsk. Ja, vi skal til Chipotle for å spise mat, så det blir veldig bra, og jeg gleder meg veldig mye, og så etter det så skal vi faktisk shoppe, ja, som jeg sa. Really excited. Ok, nå går vi til Chipotle. Og greia er da, til de e-folka, de som jobber på Activities, for å spørre om bussgreier, for å ta buss til Gamlebyen. Og så snakker vi med en fyr da, han snakker jævlig bra amerikansk, det er sånn her, bare han, vi trodde han var herfra. Så plutselig så begynner han å svare på norsk noen sånne små steder, og vi bare, jævlig bra uttalelse, liksom sånn skitbra. Når vi tenkte sånn her, han har øvd seg da. Tror dere fader ikke at jeg var en jævla svenske da? Og han bare... Jeg vil bare se om dere snakket dritt. Ja, han bare sa et eller annet på svensk, og jeg bare...
Er du svensk? Eller kan du norsk? Sier Kristine og han bare, nei, jeg er svensk. Og jeg bare, fatter du ikke hva vi sier på norsk? Og så sier jeg liksom, og han bare, jo. Skulle du bare se hvor lenge vi... Hvor lenge? Jeg klarer å skyte meg. Nei. Han sa det? Nei. Jo, han sa han ikke grunnet at jeg sa det var fordi jeg skulle sjekke om vi pratet dritt om han. Skal bare... På sånn, han sa på kundemåten da. Ja. Han skulle snakke amerikansk da for å se... Enten hvor bra vi snakker amerikansk, eller om vi begynte å snakke dritt om han etterpå. Jeg bare, hei, tjene! Det var bare jækla morsomt, fordi vi trodde at han hadde øvd seg på norsk da, og så tenkte vi, det er jo ingen norske her. Hvordan skulle han kunne norsk? Ja, så gleder meg. I'm gonna do some damage on my cardigan. And I'm gonna shop some bikinis, I'm gonna shop some makeup, I'm gonna shop some clothes. It's like gonna be amazing. So, bye! Jeg må jo kunne dritt noe, men... Altså, alt det her med å dra på det der Fashion Valley-greiene gikk jo rett i dass, fordi vi tok bussen ulovlig, holdt jeg på å si. Vi hadde egentlig ikke penger, og så trodde vi at vi kunne overføre på bussen til busskort, for det var også dritt, egentlig. Og så ble det bare til at vi var støkk på denne togstasjonen, trikkestasjonen og busstasjonen, Old Town. Ja, vi gikk tilbake hit da, vi rett ved campuset, fordi det ligger bak her. Men vi drar heller... på Old Navy, Forever 21. Fordi vi har så dårlig tid, og vi hadde ikke rekket å komme dit, fordi det stengte klokka 9, og nå er klokka sånn halv 8, så da tar vi det hele en annen dag. Men herregud, så jævla suste jeg av, fordi jeg trodde jo sånn, ja, ja, de overfører på bussen, var det de sa. De gjør jo det, men ikke med cash. Nei, med cash. Sorry, jeg skal gå litt før da. Men jeg gleder meg sykt i morgen, for da drar vi faktisk til Las Vegas. Skal være hele helgen. Det blir sinnssykt gøy. Jeg gleder meg sykt. Så jeg vet ikke hva vi skal finne på der enda. Jeg vet som sagt ikke om jeg skal vlogge en ny vlogg hver dag, eller om jeg klipper det sammen med liksom sånn at det blir en vlogg for hele greien. Forever 21, jeg gjorde litt, kjøpte litt dritt der, og så var vi på Dickies. Gjorde litt dritt der også. Nå så skal vi snart hjem og redigere og sånt, fordi jeg har to dager med redigering som jeg må fikse. Se så lus det blir. Jo, jeg vil ha et kamera. Oh my god, what is this? Grocery store. Men nå så skal jeg egentlig bare begynne å redigere og pakke til Las Vegas i morgen, så da ses vi egentlig i morgen! Las Vegas! Åja, ja, det også. Bye bye!